Velkommen til min kanal og en ny video. I dag så har jeg vært så heldig å få til et samarbeid med Junkar. Jeg tror jeg er klar til å snakke nå. Jeg har altså vært så heldig til å få et samarbeid med Junkyard. Jeg bare, oh my god! Junkyard er liksom... Oh my god, ja, Junkyard er... De har så mye bra, mye kule klær og sko. Men ja, la oss sette i gang. Jeg er sykt hype! Åh, det er en skikkelig stor pakke. Se! Ok, jeg skal prøve å få åpne opp det her. Ja. By the way, disse klærne og jeg tror jeg har, ja, jeg har et par sko også. Disse klærne og det paste skoene, det kan du finne på linkene som jeg har linket under i beskrivelsen. Og hvis du trykker inn på de linkene som jeg har lagt i beskrivelsen, så hjelper det meg veldig mye. Om du kjøper noe der inne, så hjelper det meg enda mer. Og ja, jeg vil ikke si at dere må gå inn og kjøpe noe, men hvis dere trykker på linkene for å komme inn på Junkyards i siden, så hadde jeg vært veldig takknemlig. Og ja, det har vært en kikk i alle fall å gå og se hva de har, for det er, de har mye kult. Så let's go. Ja. Åpning her. Jeg håper hun mistet hele pakken. Jeg kan først ta skoene, og det er Timberlands, som jeg har hatt lyst på så lenge. Jeg har også hatt lyst på Timberlands, sånn. Åh, ja, du aner ikke. Timberlands er så fine sko. Og som du ser, så har jeg kjøpt i den her vanlige fargen, sånn... Hallo? Bare ikke ta på skriften akkurat nå, han er ikke helt tanket. God valentinsdag! Åh, takk! Bare ikke ta på skriften helt tanket. Ok. Nå lukker du den døra, ja. Thank you. I alle fall. Fargen... Fargen er jo brun. Og brun-oransje. Veldig vanskelig å si hva farge det her er. Egentlig. Men i alle fall, jeg synes de er dritkule. Og de er... så gode å gå med, og jeg bare... Det er jo dritfine. Oh my god! Men ja, det var i alle fall deg. Ups. Så, over til klær nå! Dette her er en sånn kjole. Veldig sommerslig, veldig basic. Sånn du kan gå med uansett om det er sommer eller ikke. Du kan ha strømpebukser under og en jakke oppå. Det ser kult ut, liksom. Det er Junkyard sitt eget merke. Sweet. Har de to merker, de? De har i alle fall... Det her er fra merket Sweet. SKTBS. Jeg synes det bare var dritkul, liksom. Fordi at jeg har så mange jakker som jeg kan bruke til denne her. Han er veldig basic. En hettegenser. Ganske stor, basic hettegenser. Som... Oh my god! Stoffet! Oh my god, det var dritgodt! Ok, er det noe jeg må anbefale, så er det denne her. Den er fra Junkyard sitt merke. Herregud, den kvaliteten her.
Fytti, så god han var! Oh my god! Og fargen var supersøt. Den ser sånn ut. Sånn skrift over her. Og er en genser uten hette. Men skikkelig godt stoff. Skikkelig solid. Veldig god varm. Og det bare wow. Nei, jeg likte den kjempegodt. Åh, tusen takk, Junkyard. Jeg bare... Jeg elsker klær nå. Åh, I love them! Så har jeg også en... topp. Ish. Den også er fra Junkyard sitt eget merke. Den kan jeg jo faktisk bruke uansett om jeg trener eller ikke, fordi at den er veldig kul, har veldig kule detaljer, og så kan jeg ha en vanlig cardigan topp over. Det her har sånn kryss som går foran her. Skal over magen. Så kjøpte jeg en kjole som jeg kjøpte til mamma på grunn av at hun har snart bursdag. Ja. Det var et kjørt som er også fra Junkyard sitt merke. Jeg likte veldig godt Junkyard sitt merke. De har sykt mye bra. Det er XXXY sitt merke, eller som de kaller merke for. Men i alle fall, det her er et langt kjørt som du kan ha en topp her. Sånn. Veldig kult, veldig godt stoff. Den her er da i størrelse M, fordi at det er jo ikke til meg, det er til mamma. Ja, jeg tror hun kommer til å bli kjempefornøyd med det. Og sist! Så bestilte jeg i buksa, og det er også fra Sweet SKTBS. Ja, jeg synes... ærlig, jeg synes de to merkene var dritbra. Sånn, legit, liksom. Så, sånn ser bukser ut. Litt sånn rip-up-greier her. Ja, hun var i alle fall dritkul. Og så var hun ikke veldig dyr. Som sagt, prisene og linker finner dere nede i beskrivelsen. So much awesome! Jeg vet i alle fall en ting jeg vil ha på meg nå. Det er denne genseren her. Den var dritkul. Wow! Oh! Oh my god! Det ser ut som noe av det beste stoffet jeg har vært borti. Shit, mann! What's up? Over there! Nå vil jeg i alle fall si tusen hjertelig takk til Junkyard som ville være med meg på et samarbeid. Jeg håper jeg fortsatt kan samarbeide med dem. Og jeg håper dere går inn på linkene mine og ser hva de har. De har alt fra billigt til dyrt. De har salg hele tiden. De har både mann- og dameklær. Og klærne er så comfy! Oh my. Kommenter gjerne hvis du likte denne videoen. Hvis du synes... hva du synes så best ut. Hva du likte best. Hvis du går inn og ser på Junkyard, så håper jeg at du... Jeg føler jeg har sagt dette så mange ganger nå, men... Hvis du går inn på Junkyard og... se eller kjøpe noe, så anbefaler jeg deg å gå inn på linkene jeg har lagt ned i infoboksen. Jeg kan også legge det i kommentarfeltet. Jeg vil også si at hvis dere trykker på deg, så hjelper det meg med... Jeg vet ikke helt hvordan de hjelper meg. Men i alle fall, de ser i alle fall hvor mange som trykker på linkene mine, og om det er verdt å ha et samarbeid med meg. Jeg vil bare si at jeg er skikkelig fornøyd med klær nå. Klær nå fra de ble sendt til jeg mottok de. Jeg fikk melding i dag om at klærne var sendt.
Og jeg fikk også melding i dag om at de kunne hentes med posten. Det var jeg bare, wow! Det folkens, i dag, akkurat i dag når jeg filmer denne videoen, så er det valentinsdag. Og jeg vil bare si til alle mine unicorns at jeg er utrolig glad i dere, og dere lyser opp dagen min med alle de fine kommentarene, alle snappene jeg får av dere, og dere er amazing. I love you! Faen. Det var egentlig hele min video. Men i alle fall, jeg vil si Happy Valentine, folkens! Jeg skulle bare må si Happy Valentine. Happy Valentine! Det er gøy. Nå farger håret litt på. Det ser skikkelig stygt ut nå. Jeg vet det. Jeg føler ikke at jeg kan gå sånn ut i naturen. Nei, ok. Ha det. Det var egentlig det jeg ville si for today. Håper dere likte videoen, håper dere vil gi en thumbs up. Og jeg håper dere vil kommentere i kommentarfeltet hva dere synes var bra, om dere synes klærne var fine, om dere ønsker dere klær fra Junkyard. Og dere kan kommentere det dere synes uansett, altså dere kommenterer det dere føler for. Vi snakkes i neste video jeg lager. Peace!